Velkommen folkens. Nå sitter vi her I RS-seriens flaggskip Nordkapp RS800C. En helt fantastisk båt fra ende til annen. Stor, flott, praktisk, utrolig mange finesser, og alle de finessene skal vi vise dere I dag. Kommet til akterdekket, folkens. Og det første som slår meg bare, wow, god plass altså. Svært. Her kan vi være mange. I tillegg så ser vi jo to svære, fine badeplattformer. På styrbord side her så har vi badestige. Den kan du trekke ut fra vannet, og du kan trekke den ut herfra, opp I båten. Og det en fin sikkerhetsdetalj da. Jeg legger også merke til egentlig at vi har dusjuttak her. Så her har du jo ferskvannsdusj. Hvis du trenger det, det kan jo være greit. Ungene bader, eller du bader, og så videre. Få skylt av saltvann og så få det ut. Dreggen, aktevinsj, ankevinsj bak, det jo helt supert. Belysning på gulvet, utrolig mange små flotte detaljer. Integrerte fenderholdere, og hvor enkelt ikke det? Bare å kaste fenderen over og ha den festet her hele tiden. Veldig greit. Det vi også har en svær luke. Det jo en enorm stueplass som befinner seg under her. Jeg skal ta den opp. Og så skal jeg vise dere hva du finner her. Her jo en del mekanisk, men kanskje det mest ordentlige og det morsomste detaljen. Her har vi rett og slett bordet. Båten her, vet du, den utstyres med dørkflens som ekstrautstyr til akter og bau den. Og har dørkflens inne, så her har du tre posisjoner potensielt til bordet. Og det en flott plass å ha det, for å stua det greit vekk. I tillegg så finner du jo bordstolpen. Så her det rett og slett enkelt og greit og genialt. Ordentlig typisk Nordkapp. Ålreit stuerom her, altså. Fantastisk egentlig. God plass. Ser du også at vi har to andre stuerom her. Et på babord her, og et på styrbord. God plass her også. Plass til tauverk. Plass til litt bagasje hvis du ønsker det. Tørt og fint. Egentlig veldig, veldig praktisk. Og det går jo igjen både her og som sagt på styrbordside. Og så kommer vi over til en av mine favoritter da. Og det jo rett og slett I benken her. Det jo fantastiske greier. Kjempeenkel lås som holder benken fint. Og dette her jo chillzone av alle da. Fy søren. Sitte her og kose seg og se utover. Og nå det fantastisk vær og varmt og deilig her I dag. Da kunne jeg sitte I lenge. Det vi også ser at her det enkel montering, ser du det? Men disse knepplåsene her. Og dem låser jo benken så greit. Enkelt, praktisk, fint. Ordentlig, ordentlig Nordkapp DNA I dette her også. Her på akterdekket jo et utrolig fint sted å være. Nå har vi vist dere alle finessene bak her. Ordentlig imponert. Men la oss ta en tur inn, så får vi se litt av detaljene inn nå. Da vi inne I cabin, folkens, og akkurat som med akterdekket så dette fullt av bra detaljer, flotte detaljer. Her kommer du ikke til å fryse, det I hvert fall helt sikkert. Her det ved basto montert, masse blåsekanaler, så her blir det godt og lunt. Her kan du bruke båten på en kald høsta, du kan bruke båten på vinteren, du kan bruke båten på våren hvis du vil det. Men I dag så det jo shorts, t-skjorte, den sommerdagen, da skal ikke vi ha lukket tak, vet du. Vi skal ha åpent tak, og vi slipper sommeren inn. Den softtoppen her, det jo ekstrautstyr på 800C, men det et ekstrautstyr som verdt penga. Se på det her da. Og slipper inn rett og slett sommeren inn I cabin. Nå det full sommer her. Rett ordentlig sommer. Kjempedeilig. Baudøra åpen, akterdør åpen, fri passasje mellom. Det rett og slett helt rått. Da vi inne I et av hovedstedene I RS800C, og dette her, det jo en kjørebåt. I stor grad, RS-skroget jo laget rett og slett for å tåle mye trøkk I bølger, tåle fart og godt å kjøre, solid. Men her, her det føreposisjonen vår. Det vi ser her jo egentlig et flust av utstyr. Her sitter vi med baupropell. Her har vi aktivtrimmen til Mercury. Her har vi trimflaps. Her har vi godt utstyrt dashboard med alt det du trenger å ha kontroll over I båten.
RS800C utstyres jo med svær kartpotter. Og den nyttig når du sitter og fører båten. Veldig greit. Her sikringspanel, og ikke minst enkelt kontroll av bastoen. Fine, enkle utganger til 12-volt-systemet for lading av mobil og iPad. Og det kommer godt med. Og her ser vi at Nordkapp har utstyrt båten med to muligheter. I tillegg til 12-volt-uttaket her. Så her det nok av muligheter til å lade alt mulig av devices til både deg og frue og unger og alt. Koppholder, god plass til oppbevaring. Og i tillegg, den lille finessa som jeg synes utrolig fin. Her har Nordkapp fått plass til et pantry. Yes! Dette pantry her var jo selvfølgelig da helt nytt. Men her har vi et enkelt kokebluss. Vi har vann med god ferskvannstank. Vi har avløp og alt det du trenger for å ha en ordentlig koselig dagstur eller til og med en weekendtur altså, på sjø. Stues enkelt vekk igjen. Her ser vi det. Veldig grei løsning. Når det ferdig bruk, vipp kranen tilbake, flipper enkelt setet opp igjen og låser setet i posisjon. På passasjersiden så har Nordkapp tenkt på passasjeren godt, og her det godt av lagringsplass. Fint å ha iPaden sin, eller telefonen, eller PC-en til med. Hvis du ønsker å ha hjemmekontor i båten, det det mange som har. I tillegg så det en god sittebenk. Ryggen på sittebenken kan du enkelt justere fra akter til bau. Og plutselig så har du jo sofa for å sitte og prate med den som eventuelt sitter bak. I tillegg så har Nordkapp utstyrt med nok et uttak for strøm på den siden her. Og koppholder. Veldig enkelt og greit å kunne ha det også, når den på tur. Og under setet så finner du en stor, fin kjøleskuff med god kapasitet til bra med drikke og mye mat. Rett og slett spekka for tur. Jeg tar dere med litt lenger bak i kupéen, så tar vi en titt på detaljene bak her. Da vi bak i cabin. Første jeg har lyst til å vise, som veldig greit å ha. Toalett. Båten får du med portapotti, hvis du ønsker det, eller ordentlig elektrisk toalettsystem. Dette her jo veldig greit da, spesielt i og med at du kan dra igjen alt av gardiner og alt, så du sitter relativt privat her. Og det kan være ok når det en lang dag på sjøen. Veldig fint, og et godt stegtrinn for å komme seg ut bak. Kjempesmart, veldig lurt. Bak her så har vi to svære gode sittegrupper. På babord side så sitter du egentlig godt to personer. I tillegg så har du dørkfensen i dørken her som du monterer bord i. Og vipper du denne her frem da, så har du egentlig et ordentlig sted for å sitte og ha en dialog. Selv på regnvarsdager så kan man sitte her og ha det fint sammen. Under disse sitteputene her, så kan du egentlig ganske enkelt ta de fra hverandre. Løfte på det her, og finne kjempebra med lagringsplass. Her det lagring for bag til både deg og resten av familien. Og det et greit rom å ha når den skal på en ålet lang tur på sjøen. Enkelt å montere, enkelt å få på plass, og enkelt å bruke. Veldig greit. Samme løsning finner vi på styrbordsiden her. God oppbevaringsplass, brandslukningsapparat, god merking av det. Og ikke minst, ålet plass til sitteputene her. Men nå skal jeg vise dere en sabla kul ting, og det at den båten her, den utstyrt med seng. Og den senga, den fikser vi på 1, 2, 3. Senga! Dette her enkelt, men følg med nå. Alle putene, og dette har Nordkapp tenkt på, i utgangspunktet laget for å passe enkelt i den senga. Det første du gjør, ta vekk putene som sitter montert her. Det gjør du enkelt på den måten her. Snur de bare vekk midlertidig. Det fikser vi. På
På babord side her så har vi enkelt da finner vi enkelt alle de resten av delene til senga. Her ligger den ene midtdelen som skal monteres her I midten. Her ligger alle stengene, og det en stang som har forskjellig lengde fra den andre. Den stangen skal du montere her. De to andre stengene monterer du enkelt ned sånn. Og så det bare å begynne å montere igjen. Den sitteputa som vi så på I stad, den har en hard bunn. Og det en grunn, den skal opp I det området hvor du har tomrom under. Den myke delen av puta skal motsatt det, og da har vi plutselig styrbordseng montert. Hvis du vil da, så kan du også slenge på midtdelen på styrbord. Her på styrbord også, så ligger den andre puta til senga. Og hvis du litt nøye, så ser du det at det ligger på en sånn stopper, og den stopperen den skal mot akterdøra. I tillegg nå, så hiver vi opp putene på babordside. Og så kommer vi oss ganske greit over her. Og på 1, 2, 3, så har vi en ferdig seng. Enkelt! Da har vi demontert senga og lagt tingene tilbake på plass, og det gikk jo like greit som å sette den opp, rett og slett. Men hvis du følger litt ekstra med, så ser du det at det noe ikke vi har tatt fra hverandre her, og det rett og slett en sofa. For den delen av senga blir en grei sittegruppe. Her det plass til to personer, to gode voksne. Og du kan ha to voksne på andre siden, sette opp bordet, kjøleskuffen der, soletaket åpent. Her har du jo alt du trenger for cocktailpartiet. Og ikke blir for varmt heller, I og med at du har så mye lufting, så det jo helt perfekt sted å servere mat. Rett og slett en fin cabin der, altså. Men jeg tenker at vi tar en tur til Bauen, for vi har en del ting vi har lyst til å vise der også. Da vi fremme I Bauen, og første jeg legger merke til jo den svære, fine, breie døra. Enkelt lokke, enkelt holde igjen. Solid. Og ikke minst I glass, da, så du ser jo hele kupéen og ser hele Bauen innifra. Og greit for fører også, egentlig. Her det rett og slett skikkelig romslig, og her det noen ordentlige Nordkapp-detaljer også. Integrerte fenderholdere. Fantastisk når du bare skal kjapt inn og legge til, og så ligger jo disse her knytt fast. Bare hive de over ripa. Gode pulpets, og ikke minst, her ser vi jo at det designet med dollbord. De rett og slett breie og fine. Og det gjør jo at når du bruker den her som helårsbåt for eksempel også, eller du har vært I sanda og gått og dra med deg masse sand inn, så kan du passere på utsida av båten uten å dra med deg alt inn. Kjempegreit og veldig lekkert løst. Gode trappetrinn ned, enkelt å holde seg fast. Og her jo de samme benkene som vi så på akterdekket. Enkle å ta opp og ned. Sitteputer på god komfort. Disse putene passer jo også som smør til benkene bak på akterdekket. Og god plass, rett og slett god plass til å sitte og kose seg. Dørkflensen, her kan du ta opp bordet, servere middag hvis du vil, frokost, lunsj. Rett og slett ordentlig praktisk. Her har vi jo rett og slett et enormt stuerom. Med god plass til bagger, vannleker, eller til og med når du drar på tur, eller drar på weekendtur og dagstur, så det jo ofte at kanskje du skal ha med deg hengekøyer, eller stormkjøkken, eller andre ting som du skal ha. God plass, rett og slett. Veldig greit og praktisk med så mange stuerom. Det fint at Nordkapp har tenkt på. I tillegg så det veldig godt å tråkke her. Nydelig S-dekke til Nordkapp som ligger på overalt. Diamantformen, RS-logoen. Dette liksom gjennomført. Her har vi jo bauluke også, med hydraulisk åpner, så den holder seg jo fint. Og båten her jo også utstyrt med, rett og slett med badestige foran, eller baustige. Rommet her veldig dypt. Her får du god plass til både kalesjer og tauverk og alt det du trenger. I tillegg så jo en av de tingene da, når vi ute på sjøen og skal I land, kanskje bare for en kort tur eller inn på brygga, og brygga lavere eller høyere, så dette her med brett innsteg, altså. Altså det å ha god plass å tråkke på, noe å holde seg I, og her Nordkapp utstyrt 800C med gode, svære pulpit, og
bred plattform. Så det enkelt å komme seg ombord. Og det oppsummerer jo egentlig hele RS800C. Det en praktisk båt, utrolig mye fine detaljer gjennomtenkt. God og komfort, høy på komfort egentlig. Så det jo rett og slett sommerdrøm, men med helårsbruk.